President. Jeg tror alle denne salen deler ambisjonen om at vi skal skape den helsetjenesten som er best for pasienten. Det er et offentlig ansvar å sikre gode helsetjenester, og pasientene skal sikres et likeverdig tilbud over hele landet. Forslagsstillerne etterlyser en stortingsmelding om verdier for norsk helsetjeneste, og en helsetjeneste som ikke styres etter bedriftsøkonomiske prinsipper. Regjeringspartiene er ikke enige i at helsetjenesten i dag er preget av bedriftsøkonomiske prinsipper. Og det er heller ikke lenge siden vi behandlet stortingsmeldingen «Verdier i pasientens helsetjeneste – melding om prioritering», hvor nettopp verdier i helsetjenesten ble løftet og diskutert. Helsetjenesten er et område som er preget av individuelle rettigheter, og det er lovgivers uttrykk av verdier som der kommer til uttrykk. Det være seg likeverdig tilgang på helsetjenester, medvirkning og respekt for enkeltmenneske. Sosiale forskjeller er en utfordring som vi som politikere må ta på alvor. Det er ingen som ønsker seg en todelt helsetjeneste. Det er et offentlig ansvar å sikre et godt og likeverdig helsetilbud til alle. Da mener jeg vi må bruke alle gode og tilgjengelige ressurser, uavhengig av om de er private, ideelle eller offentlige. Det viktigste er at helsekøene reduseres, og at pasientene får god behandling. Derfor er fritt behandlingsvalg så viktig. Det er et av de viktigste tiltakene vi har mot en todelt helsetjeneste. Det lar pasienten selv velge hvor de vil behandles, og staten tar regningen. Det er også fremmet et forslag i saken om å innføre folkestyre av spesialisthelsetjenesten, der sykehus blir styrt etter en forvaltningsmodell. Dette er et spørsmål vi har diskutert tidligere i denne stortingsperioden, så jeg vil ikke bruke alt for mye tid på akkurat dette temaet, men vil bare kort si at en slik forvaltningsmodell som her foreslås vil pulverisere det politiske ansvaret på sykehusene som i dag ligger hos Stortinget. Det er her budsjettene og styringsdokumentene vedtas, og det er her ansvaret bør ligge. President, vi skal også behandle forslag om stedlig ledelse i sykehusene og såkalt insourcing av tjenester. Jeg vil minne om at det i dag er en hovedregel om stedlig ledelse på sykehusene. Den viktigste ressursen vi har i helsetjenesten er menneskene som jobber der. Både helsepersonell og de administrative stillinger. Helseinstitusjonene våre har viktige samfunnsoppdrag som handler om mer enn å drive direkte pasientkontakt. De skal være arbeidsgivere, de skal drive med forskning og utdanning, i tillegg til å levere helsetjenester av høy kvalitet. Når det gjelder såkalt insourcing av tjenester, så mener regjeringspartiene at dette er noe helseforetakene selv skal vurdere bruken av. De har ansvaret for å sørge for at sykehusene drives på en best mulig måte, og da har vi tillit til at de velger den løsningen som fungerer best for dem.